Vinn eller forsvinn, og det herlig å forsøke å finne ut av omgangen når det gulljackpot I V75-spillet, og vi retter blikket mot Bjerke Anders med ekstra gode kroner I kassa. Ja, det ekstra penger også denne lørdagen. Det bør være mulig å komme til mål. Jeg hadde god tro på den omgangen som var på onsdag, men da vant du Kolde med Dream, som jeg hadde null tro på. Mjølnertor kom I første, så vi får håpe vi treffer litt bedre denne runden. Det bør være, som sagt, være mulig å komme til mål. Jeg tror det noen løp det går an å løse på forholdsvis få hester. Ja, vi skal forsøke å treffe I spill, og du skal forsøke å treffe ut I banen her og har noen fine muligheter, Kolde. Ja, jeg har vel ikke så mange store muligheter, men I hvert fall en har jeg nok, så vi får håpe vi kan sette den. Ja. Hynne også klar som et egg nå til å trykke rødt eller grønt, og vi begynner da med innledningen her V75-1, et stierløp, og det ja, nesten 6 av 10 kroner plassert på 8 Teknojerken som vant sist. Han får 10 av 10 av meg. Jeg tror 8 Teknojerken har en kjempelett til å vinne. Det et lite felt. Han kommer til å få kontakt, og det selvfølgelig Mosvarten bra. Hvis han I form etter pause, så kan kanskje den bli vanskelig å slå. Men som sagt, et lite felt. Jeg tror han får grei kontakt, og jeg tror det ingen som klarer å stå imot speeden til Teknojerken de siste 300-400 meterne, så han trenger ikke gjøre så mye før det Teknojerken som skal gå uten sko, og det en fordel. Han gikk med sko på Momerken sist og gjorde et solid løp da, og ikke et kjempeløp på Ferjestad gangen før. Mosvarten har møtt Teknojerken over dagens distanse 2 ganger fra like start, slått Teknojerken begge ganger da. Denne gangen står han 20 meter foran. Jeg snakket med Bjerring, som har behandlet hesten I både knær og framkoder, og hesten har sett veldig bra ut I hurtigarbeid. Han usikker på formen, gjennom at Mosvarten ikke noen sånn treningsnarkoman, men han mente selv, og det jeg også helt enig I, at dette et to-hesters oppgjør. Har Mosvarten en god dag, og han går til mål sånn som han kan, så har han en sjanse til å slå Teknojerken som holder solid form, så jeg føler 6-8 et bra lås, men jeg stoler ikke på en bong med banker på Teknojerken. Nei, Teknojerken har et veldig fint løp på papir her. Det vel kun kanskje lille Jerkel jeg ville hatt, som jeg kan se kan være I nærheten av å ha kapasitet til å kjempe langt frem, for jeg tror den har stor fordel av distansen, men Teknojerken har et veldig fint løp av papir. Jeg går for grønt lys for den. Litt uenighet I panelet her, men 2 grønne, 1 rød, og andre på ranken til Kolde til tross for grønn, det må vi sies da være lille Jerkel på strek der. Det var innledningen, V75-1, så V75-2. Vi møter for øvrig Per Johansen I en reportasje I live lørdag V75 på lørdag, men også om trenerfavoriten Tein Gunnarsen, den unge. Han sitter I vogna og vinneren. Opp en klasse for Mille Masai denne gangen. Jeg synes Malkin står veldig billig inne denne gangen. Han var ute I derby og havna utenpå, men han har egentlig en på 23%, så det et godt spill denne gangen. Det de 4 innerste som jeg har noe tro på denne gangen. Amon Thomas har egentlig bra form og fordel av sprint, så, men det de 4 innerste det står om fordel Malkin. Jeg helt enig. Det fordel Malkin, han gikk bra I halsen I derby. Han gjorde ikke noe dårlig løp, det ble en drøy tur. I kvalen så gikk han helt greit derom, men rask fra start. Amon Thomas rask, VJ Eminent Bergen rask fra start, så det vel 1, 2 eller 3 som ender opp I tet. Amon Thomas den tror jeg kommer til å slippe, så hvis den får teten så slipper den til Malkin. Mil Masai, han var strålende sist, men som Kolde sier, han opp en klasse 1, 3 og 4. Hva de jeg kommer til å spille? Amon Thomas tror ikke god nok mot disse. Veldig fine hester til start I løpet. De 3-4-åringene som mest spilt her har aldri startet på sprint. Amon Thomas har galoppert I 2 siste løper han har vært ute på sprint. Den bra fra start, men med Malkin på innsiden av Mil Masai så jeg helt enig med gutta her. Jeg tror faktisk Malkin fra Tet en banker. Våle fornøyd med hesten I trening. Tengsereid ble litt redd for å kjøre fra start med Malkin etter løpet fjerde sist. Han ble litt hissig på Momarken. Tatt opp, ikke liksom brukt hesten til å begynne med de siste gangene. I redd for at han har vært redd for at hesten skal bli hissig over 2600 meter. Nå det sprint, det kommer til å bli full kjøring. Jeg tror Tengsereid og Våler vinner andre avdeling. Kolde, ranken justerer seg ofte litt etter at vi har spilt inn dette, men Per, når vi står her nå, så Show Me The Light et siste valg. Skal han være det? Ja, han har et veldig vanskelig løp på papiret denne gangen. Han står hardt inne grunnlagsmessig og dårlig spor I tillegg, så ja, jeg veldig godt fornøyd om vi skulle få en premie. Ja. Kolde Kusk på denne, og du kan fortsette du, Kolde, for når det gjelder kriterierevansjen, tredje avdelingen, så skal du kjøre favoritten. Hva tenker du om Cockstyles oppgave?
Det oppgaven er så vidt grei nok, men vi har bakspor. De antatt tøffeste imot, som jeg ser det på forhånd, Ski for Lando og Evil Enoch ME, de står i framspor, og det tror jeg kan fort vekk bli litt avgjørende denne gangen. Kokstad gjorde et toppløp i kriteriet. Han synes jeg vel var egentlig best av alle, selv om vi bare ble nummer fire, men sånn er travløpet. Så, og Våler er godt fornøyd med den etterpå nå, så klart at vi kan vinne hvis det klaffer litt på veien. Helt enig til Kokstad var best, og han har best av disse hestene, men dette er løp med 70 000 i første. Kokstad liker dødens i kriteriet, og Evil Enoch ME, Nordhoff-Palin Brekken, er ikke interessert i å kjøre dødens med, han vil kjøre hesten på speed. Det har han gjort hele veien, gjorde et kjempeløp på Ferjestad sist, utrolig bra løp da, ikke et veldig sterkt løp i kriteriet, men her kan det bli Ski for Lando utet, og da kan det bli et bløffløp, for jeg tror ingen kommer til å gå fram for å lage noe spesielt tempo. Fem Taido Nato gikk et bra løp i kriteriet denne, ganske speedy, så det er fire hester som kan vinne, det er 1, 4, 5 og 9. Ja, må si meg enig med det. Jeg tok en prat med Våler som nevnt, og han er sugen på at Cocktail, eller han er inne på at Cocktail er best når han får gå til slutt, gå med ryggen underveis, det er, men det er opp til Kolde å avgjøre det. Veldig fornøyd med hesten i siste hjortearbeidet, og jeg mener det er den beste hesten i feltet. Enig med Kolde at hesten var den som gjorde det beste løpet i kriteriet, men jeg er ikke så sikker på om Brekken kommer til å putte her. Han skal ut i Orso Mangeli nå, kanskje han vil gi hesten en ordentlig blåser før han tar turen videre ned mot Italia. 4-9, det er den billige varianten, og så er jeg enig med Anders at man kan ta på Ski for Lando og Taido Nato hvis man vil spille to til. Ja, jeg legger til en ting til. Det var et lignende løp som gikk i Bergen, da Ski for Lando satt i tet, og det ble ganske rolig tempo underveis. Ivel Enoch-ME ble kjørt på sjans, men rakk å ta igjen Ski for Lando akkurat på streken den dagen. Men jeg tror Ski for Lando er litt bedre nå. Mm. Kan nevne at vi også møter Lene Sjølin som trener Taido Nato i live lørdag, så er det sagt. Hun trener også Support Kindness i det foregående løpet. Når det gjelder V75-4, så kan vi begynne med... Når det gjelder Hamre, så har han mye hest her. Setter den Mornings er dyp, et tredje valg på Gematria, et andre valg på Always in Blackpedia, og så er det favoritten som vi skal vurdere, og det er en Netherly Stream. Ja, hun får rødt. Hun skuffet på Åby sist. Jeg vet ikke om vi skal kalle Jørgen Sundesson et blylodd. Det var han som var grunnen til det. Nei, jeg tror ikke det egentlig. For hesten var helt død for dagen. Gikk ingenting fra start. Hun er normalt veldig rask fra start Nedlis Dream, men sånn er det gjerne med startraske hester. Hvis det ikke går noen ting fra start, så er det helt døde etterpå. Det var Nedlis Dream, var ikke på topp den dagen, og det gjør meg betenkt. Men ut fra innsatsen på Klosterskogen, og sånn som hun har vært tidligere, lynrask fra start, og det er sprint, så har hun jo fine forutsetninger her. Men jeg er spent på 4 Always In Blackpedia, den gjorde et strålende løp på Klosterskogen sist, skal gå uten sko for første gang på et halvt år, og så ved 7 Gematria, som var kjempefavoritt mot Nedlis Dream sist, skuffet litt da, men gikk med en infeksjon, en kanon oppe. 1, 4 og 7 er vel de hestene jeg kommer til å ha på bongen. Ja, jeg går imot Nedlis Dream. Gematria er den beste hesten av de tre hamrehestene som jeg vil ha på. Det er Always Blackpedia i tillegg, og jeg vet at den skal gå barfota nå rundt om til lørdagen, og den kan få det rette løpet. Jeg regner med at Gematria må kjøre i dødens på Nettles Stream, og da kan Always Blackpedia få det fine løpet bak de. Så. Men lås løpet på de tre, det holder. Ja, jeg er fryktelig mye enig da, men dette løpet vinner Stahl Hamre, men jeg er usikker på hvem av de det blir. Hadde Nettles Dream vært, hadde vi visst at det var like bra som på Klosskogen, så kunne man tatt en sjanse og spilt der banker. For fra tet så har det vist å være veldig bra, men jeg er enig med Kolm at Gematria er best, og så er det spennende med Always Blackpedia, som har et høyt toppnivå, så 1-4-7 tror jeg står alle dager. Vi får ta med noen ord om SJ's Victoria, som du skal kuske. Kolde kjørte hesten en gang før i november 2015. Du vant da, men det var litt enklere oppgave. Ja da, det var et lunsjløp på Jarlsberg, tror jeg, hvis jeg ikke husker helt feil, så hun møter overmakten her, så vi er fornøyde med en premie. Da skal vi se på den femte avdelingen, og det er Tysvær Loke som er ensom på det lengste tillegget. 26% når vi står her. Geir Flåten pleier å kjøre, men når han er på bedringens vei nå, så er det Eirik som sitter i vogna. Den har egentlig et veldig fint løp av papiret her. Han møter mye enklere selskap enn det han har gjort i det siste, så jeg vet at den hesten er veldig sprutredd, men jeg så den på Jarlsberg her om dagen, og da sa han, Paul Kristiansen, at det hadde bedret seg veldig mye nå de siste tida, så han har egentlig et veldig fint løp av papiret. Han blåser det her på litt av langside, det der foran her, så det må være et godt spill til lørdag.
Ja, jeg helt enig i det. Han har vært veldig fin. Vi så Sønder Jerkel på Momarken i helgen. Den lekte Tysvær-Lok med sist. Det klart han har lange tillegg her, og det står ok hester foran, men med høyt hånd opp, som kanskje kan være et lite pluss. Nå har Geir Flåten ikke gjort mye feil, han må gå bakfra denne gangen Tysvær-Lok, men som Kolla er inne på, veldig speedy hest som har vært ute mot gode hester. Jeg tror Flåten tar en ny V75-trymf. Mm. Fått på seg mye penger nå, Tysvær-Lok. Skulle nummer tre, Lykkehemla, funke optimalt? Hun var veldig fin i varminga foran et V75-løp på Klosterskogen. Hadde hun gått feilfritt der, så kunne hun faktisk ha travet en 27-10 fra strek, og da vil jeg si at Tysvær-Lok må ned på i underkant av 25 blank for å vinne løpet. Kan selvfølgelig vinne Tysvær-Lok. Jeg synes det er grei odds på den 27% av innsatsen. Det er ikke så mye der ligger der det skal. Kanskje skulle vært enda litt mer. 14 Tverdalsrille er mer usikker på. Den er det masse spill på. Også den har fått på seg mye penger, har slitt med og kommer tilbake etter pause. Objektet mitt i løpet av tre, Lykkehemla, men jeg ser jo faren for at Tysvær-Lok vinner. Jeg sa Flåten. Paul Kristiansen tar en ny V75-trymf. Ja, det er han som trener, og Flåten. Og så kalte du Kokstad for cocktail. Så er det? Ja. Det viktigste er at nummeret er rett, som skal på bongen. Det har vært større tabber enn det her i studio. Ja. Ja, ja, ja. Ja, vi har fått kjeft for vi ikke nevner nummerne før, så da passer du i hvert fall på det. Ok, V75-6, og her har vi omgangens største favoritt, i hvert fall når vi står her nå, og det er to Cocktail Fortuna. Ja, det er for mye spill på Cocktail Fortuna. Han møter bedre hester nå. Jeg skal ikke spille uten nummer 10 Caprino B, som var rett bak Ivar Sonne i Bergen sist. Det har sett veldig bra ut i to løpene for Osbjørn Tengsereid, og så har vi da 12 Brunde Quattro, som er en kanon som takler tøffe opplegg og kan vinne dette løpet selv fra spor 12. Ja, helt enig. Bruno Di Quattro, det er objekt i løpet. Frode Hammer sier at hesten har vært nede i en bølgedal formessig. Da er jeg spent på hvor bra Bruno Di Quattro kommer til å være denne gangen. Jeg synes hesten var veldig bra på Bergen sist bak Ivar Sonna. Den siste runden, den lukta det svidda. Cocktail Fortuna selvfølgelig kan vinne løpet fra Teto hvis han får dirigere litt, men Bruno Di Quattro, som er en av landets beste hester, må på bongen som en 11%-er. Ja, Cocktail Fortuna, den har han får teten her, og jeg ser ikke for meg hvem som kan fram og trøkke før det har gått en 700-800 meter, og da kan løpet fort ikke være over for hans stil, så eller å lede hele veien, da er det vanskelig å ta ned. Bruno Di Quattro, Caprino BR og Special Envoy, det er vel de hestene som er imot. Special Envoy 6% har gikk 13 full vei opp i Skien der. Skulle den holde seg rolig inn og rygge her, så tror jeg den har en bra siste runde å komme med, men det er Caprino BR og Bruno Di Quattro mot Cocktail Fortuna. De fire skiller seg veldig ut. Hvem er det som kan gjøre noe her? Er det ikke bare for Frode Hammer å sende tidlig frem her? Ser vi på de andre, så skal det jo helst ligge ved lista og rygger. Ja, da, men det er tungt. Og det blir, han sitter langt tilbake ut av første sving, og da blir det en lang vei frem. Og Bruno Di Quattro kjørte jo frem på utsida av Ivar Sonna sist, og han ble litt mør siste biten da. Så, men klart han kan være forbedret nå kontra det løpet på Bjerke sist. Vi kan jo også kanskje håpe på at Cocktail Fortuna ikke får teten i første omgang. Fire Strong Forte kan løse voldsomt, men er veldig variabel på startsida. Cocktail Fortuna er god til å begynne med, så det er Baldini, men den står i 8, og det er langt ute. Vi kan håpe på en sånn danner. Ja, men Cocktail Fortuna hadde jeg første spor ned på Sørlandet der, og det var jo, du greide jo Caprino BR å kjøre forbi meg akkurat så vidt det var. Så, nei, jeg ble overrasket. Vi kan håpe på den startsida som var på Dannero gangen før, for da løste ikke Cocktail Fortuna noen ting. Men bilen kjører litt annerledes i Sverige enn det han gjør i Norge. På innersporet der i Sverige så stikker bilen av gårde, og da får du ikke med deg den farten. Vi kjører fortere her i Norge. Ok, jeg gir meg. Da ender nummer to Cocktail Fortuna opp i tet. Så må du huske på en ting, at nå er det 2-1, det er ikke 2-1-40, og det har mye å si for innersporet. Ja, bra. Hva er løpsplanen for I Love Paris? Smyge med og håpe at vi kan være 3-4. Hun er bra form, men det er tøft å se de gutta her. Spillerne har spredd kryssene litt i finalen, men det er 9 Pave Odin som er favoritten. Hva sier dere om det? Pave Odin er en veldig fin hest, som jeg trodde skulle bare blåse gjennom grunnlagene, men han har fått seg et par skaller nå på slutten. Nå har han jo fått en drøy måneds pause, og det kan ha gjort hesten godt. Hesten skal på bongen, men 6,9% på 13 Alm Sander, som holder hysterisk form. Ja, han må ha det litt servert, men han har en perfekt utgangsposisjon, og dette er en hest som bare takler det grunnlaget han får for hver eneste start han går. Jeg synes det er objekt i løpet.
Jeg synes det her er dagens mest åpne løp. Det er vel et par bra hester på strek her i Strikkeprinsen hvis den skulle gå i trav, og Ailo var jo bra i Bergen forrige gang, men er tøffere imot for denne gangen her. Art Skogferie var veldig god på Kloster sist gang, og Pavodin, Kvikte og Jo er 13% på, ja, og heller ikke borte min egen tysværdeling. Den har veldig bra form, og skulle vi komme hyggelig i vei så vi detter ned. Han er ikke sånn kjemperast å begynne med, men skulle vi ha litt klaff med posisjonen, så tåler han å gjøre mye. Og ikke minst Tangenbraute, som tror jeg kanskje er litt på vei opp formessig. Og jeg minns at Høytomte har valgt å kjøre Tangenbraute i stedet for Pavodin denne gangen. Og ikke Arn Sander? Arn Sander er vel en av flere. Ok. Det blir rødt også for meg på Pavodin. Dette løpet han fikk nest sist på Beke, det var ikke spesielt bra. Det ble et steintøft løp, han gikk ordentlig i veggen da, og var vel ikke helt på topp sist heller. Men tilbake, som han var på sitt aller beste Pavodin, så er det vel en grei favoritt. Det som er alt for mye spilt i løpet, det er nummer 7, Arnspik. Den står på 16%, den kan jeg ikke se. Den har et blytungt løp, og det kan jo skape en viss verdi, eller som jeg skal ha på omtrent alt her, og prøve å vekte det på et system. Når det gjelder Almsander, Tysvær Elling, så han det trent de like gode. Jeg synes Tangenbraute skuffet litt på Låserskogen sist i det løpet. Smart Skogfar i vant Strikkeprinsen selvfølgelig hvis han skulle gå feilfri fra strek, og 6 Ailo har vært kjempegod i de siste løpet. Mm. La oss se på oversikten. Hvordan ser det ut med tanke på rødt eller grønt? Teknojerken er bare Tormolt som går imot, og så er det helrødt helt ned til Tysvær Loke som har overvekt av grønt. Så Anders trykker i midlertid rødt her, så er det rødt på Cocktail Fortuna og rødt på Pavodin Cocktail Fortuna. Mye betrodd hos spillerne per nå. Da nærmer det seg, og Kolle, du får ha lykke til ute i banen der. Takk for det. Yes, og dere andre får ha lykke til med deres oppgaver under lørdagen, og takk for deres vurderinger. Da gjenstår det for oss å ønske dere en riktig god helg, og lykke til med spill. Og husk da at det er gulljackpot, og husk at det er spillstopp 15, og få med deg live lørdag V75 med Halvard Flatland som programleder denne gang fra klokka 12.